Sendingen presenteres av Alarm fra Haugaland Kraft, bronsespesialisten Olausens Metall og publikumsfavoritten Mitsubishi Outlander fra Varden Bil. Først skal det dreie seg altså om tre kortfilmer. Vi skal begynne med en ganske så sørgelig en. I midten har vi en så... Jeg vet ikke om jeg forstod han helt. Og til slutt så skal det handle om en, ja, et litt spesielt kjærlighetsforhold. Men vi begynner med den litt triste. Vi har bodd sammen i en uke nå, meg og Henrik. Henrik har vært på guttakveld, men jeg er aldri bekymret. Han kommer jo alltid hjem igjen til meg. Han er så kjekke og så gode. Jeg er verdens heldigeste jente. Bare se på han da. Det fjeset på den kroppen og med de deilige beina. Ikke døm meg, folk kan like hva som helst nå for tida. Vi er jo som skatt for hverandre, vi deler jo til og med tannkosten. Jeg later alltid som jeg sover når Henrik kommer hjem. Jeg synes det er litt mer romantisk sånn. Han leser alltid litt før han legger seg. Han er så smart det. Og med? Vi skal være sammen for alltid. Sendingen presenteres av Alarm fra Haugaland Kraft, bronsespesialisten Olausens Metall og publikumsfavoritten Mitsubishi Outlander fra Varden Bil.